Jeg skal snakke om erfaringen og erfaringens språk. Og erfaring er noe som mange av dere som er teologiutdannet kanskje ikke har fått god hjelp til å arbeide med teologisk. Mange av oss har til og med fått høre når vi studerte at teologi var noe annet enn erfaring, eller vi skulle prøve å holde de tingene litt fra hverandre. Det er noe som jeg i økende grad er blitt skeptisk til. Og når folk sier til meg at ja, men teologi er én ting og erfaringen er en annen, så tar jeg nå frem den hellige skrift, i hvert fall det som er min hellige skrift, Bibelen, og så sier jeg, kan ikke vi lese litt fra 1. Johannes brev? Der står det nemlig helt i begynnelsen, det som var fra begynnelsen, det vi har hørt, det vi har sett med egne øyne, det vi så, og som hendene våre tok på, det forkynner vi. Og hva er det, om ikke erfaring? Hva er det, om ikke å peke på at grunnlaget for tro, for trosliv, for religion, er erfaring? Så det er det første jeg vil si. Vi må holde tro og erfaring sammen, for erfaringen er det rommet som troen lever i. Erfaringen er det som gir liv til troen. Erfaringen er det sted der troen får mening. Det er det første jeg ville si. Det andre er at alle mennesker har erfaringer, og alle mennesker lever i en felles virkelighet der vi blir beriket av at vi kan dele erfaringer. Og erfaringer er jo ikke slik at de er forbeholdt noen, eller at noen har en type erfaringer og andre mennesker har andre typer erfaringer. Her går det på kryss og tvers hele tiden. Det skal jeg også gi noen eksempler på etter hvert. Det grunnleggende poenget jeg vil ha frem, det er at å åpne for, eller å være åpen for, den andres erfaring, det er å ta imot den andre. Hvis du avviser den andres erfaring, så avviser du det som har gjort ham eller henne til den hun er, eller han er. Så det å være mottakelig for den andres erfaring, er å være mottakelig for det den andre bringer med seg av sitt liv. Da kan jeg jo begynne med noen erfaringer. Jeg sa, jeg er ikke her på grunn av hva jeg skriver eller tenker, men på grunn av hva jeg gjør. For noen år siden, da jeg ble 50 år, så fikk jeg en litt overraskende presang av Gud, som jeg pleier å si. Og det var at jeg fikk varme hender. Som gjør at jeg kan hjelpe noen mennesker, ikke alle mennesker, men noen mennesker med det de måtte bære på av tunge ting. Og sånn for spøk så sier jeg da at Gud ga meg denne gaven fordi han ville vise meg to ting. Det ene var at Gud har humor. Hva er morsommere enn å gi en sånn gave til en snusfornuftig religionsfilosof? Og det andre er at Gud synes jeg hadde for lite å gjøre. Ja. Men jeg må nok tilstå at når vi legger spøket til side, så må jeg nok si at dette var jo en type erfaring som for meg åpnet mye mer for det vi kaller for den mystiske dimensjonen i trosliv. Ikke fordi jeg har vært helt blottet for sans for erfaring tidligere, det hadde jeg. Men her fikk jeg jo på en måte helt konkret på kroppen, eller med kroppen, erfare at mystiske ting kan melde seg overraskende på måter som er uventede, og som også selvfølgelig på ulike måter har bidratt til å forandre mitt liv. Men i stedet for å snakke så mye mer om meg, så kan jeg fortelle om hun som
kom til meg for noen måneder siden, og som bar på tunge ting. Hun hadde mistet noen av sine nærmeste, ikke så lenge før. Hun levde i et annet land enn der hun opprinnelig kom fra. Og hun var ute av stand til å gjøre det arbeidet hun egentlig skulle gjøre, fordi at hun hadde helt konkret skadet seg i skulderen sin, sånn at hun ikke kunne bevege det og gjøre det hun skulle. Og det er sånne mennesker som melder seg hos meg. Og det som kanskje var tyngst for henne, var at hun opplevde at dette også utsatte troen hennes for store belastninger. Hun tvilte på Gud. Hun hadde vokst opp i en religiøs sammenheng der Gud hadde vært selvsagt, men alle utfordringene som hun var blitt stilt overfor, gjorde at det var ikke lenger så lett å tro på Gud. Og hun visste ikke hva jeg holder på med. Hun var hos meg i en helt annen anledning. Og så sier jeg da, når jeg er litt varsom med liksom å melde dette, som dere sikkert skjønner, men så sier jeg, jeg har noen ganger gjort slik at, og så hvis du vil, så kan jeg holde litt på skulderen din, sier jeg. Og hun har på seg skinnjakke og er godt kledd og alt sånn, så liksom, det er greit. Jeg legger hånden min på skulderen hennes og tenker, vanligvis når jeg behandler folk, som jeg jo må kalle det, så tar det gjerne sånn, ja, i hvert fall 20 minutter eller noe sånt, før vi har noe effekt. Hun kjenner varmen gjennom skinnjakke og allting med en gang. Etter 3 minutter så rykker hun til og sier til meg, oi, det skjedde noe. Og så begynner hun å bevege på armen. Hun er helt sjokkert. Hun begynner å gråte. Hun skjønner ikke hva som har skjedd, for dette var helt uventet. Dette er en erfaring av at det skjer noe, og det er poenget her, av at det skjer noe som er forandrende, og det er det erfaring gjør. Den forandrer, eller den transformerer. Plutselig så kan det skje ting som gjør at ting fremstår på en helt annen måte enn det var tidligere. Jeg er jo litt varsom med å si at ja, nå er du frisk. Eller det sa jeg jo selvfølgelig ikke. Jeg sa, du kan fortelle om dette til legen din, og du kan fortelle om dette til mannen din selvfølgelig, men jeg vil ikke si det til så mange flere, for jeg kan ikke ha for mange sånne på døra hele tiden. Eller det sa jeg ikke da, men. Ja. Hun er forbløffet, forundret. Hun går fra kontoret i en helt annen tilstand enn hun var før. For 2 uker siden så var hun hos meg igjen, og hun fortalte at hun hadde vært hos legen, og den operasjonen som hun hadde vært redd for at hun måtte ta i skulderen, den er nå ikke lenger på operasjonsprogrammet, og hun er i stand til å fungere som hun egentlig hadde ønsket. Men viktigst av alt, hun fikk en helt sanselig, konkret erfaring av Guds omsorg. En omsorg som var der, som brøt inn og som gjorde noe, som forandret noe i en helt konkret situasjon for henne. Dette er det erfaring gjør. Dette er det vi kan snakke om, at troen noen ganger gir oss ressurser til å tolke. Og slike erfaringer er det mulig å ha på tvers av ulike religiøse skillinger og tradisjoner. For noen år siden var jeg gjesteprofessor i Kina. Og en kveld så satt jeg der med min kinesiske kollega, som er praktiserende daoist. Og av og til så kommer man jo da sånn på kvelden etter middag og sånn inn på mer personlige ting, og da lurte hun på hva jeg drev med sånn i tillegg, og jeg kunne jo da si som det var, og det viste seg at dette kjente hun jo godt til, og veldig mye av det som
som hun kjente til når det gjelder det vi kaller for heling eller helbredelse, det var hun godt fortrolig med fra sin tradisjon også. Faktisk påtakelig mange sånne overlappende ting. Men at når jeg kunne si hvor jeg la hendene på folk, og hvorfor jeg gjorde det, så kunne hun si, ja, det gjør vi også. Ja. Akkurat som en annen som jeg kjenner, som er her, som driver med Qigong, som fortalte meg at hvor hun la, hvilket punkt hun konsentrerte seg om, og jeg kunne si at ja, det er de samme punktene som jeg bruker. Så noen av disse tingene her går på tvers av religiøse tradisjoner. Jeg pleier å si at religiøse tradisjoner forvalter dem på ulike måter. Og hvis vi skal ta dette i et litt mer teoretisk perspektiv, så kan vi si med religionspsykologen William James at veldig mye handler om å overvinne det som William James kaller for wrongness, altså at noe er galt. Og det kan være mye forskjellige ting som er galt. Mye som mange ulike måter som wrongness på en måte uttrykker seg på. Religiøse tradisjoner innebærer at vi på ulike måter forvalter ressurser, gaver, fortolkninger, praksiser som hjelper mennesker å komme i kontakt med det som gjør at vi kan overvinne noe av slik wrongness. Ikke alltid slik at vi blir helt kvitte, men slik at vi får del i en større virkelighet som lar oss både bære virkeligheten, som lar oss dele den med andre, og noen ganger overvinne det som er tungt. Det erfaringer gjør med oss, og det som på en måte gjør at dette også er teologisk interessant, det er at erfaringer inviterer oss hele tiden til å bruke vår trostradisjon til å fortolke de erfaringene vi gjør. Og ikke bare det, at vi skal fortolke de erfaringene vi gjør, men det er også slik i ulike religiøse tradisjoner at ulike religiøse tradisjoner kan åpne oss for nye erfaringer. Og det kan skje på tvers av religiøse tradisjoner. Jeg kan lære noe av min daoistiske kollega i Kina om min egen praksis, om hva som jeg forvalter gjennom min trostradisjon. Og hun kan jo skjønne at hun ikke er alene i verden, hvis hun får høre at jeg holder på med noe av det samme. Teologiens oppgave er da altså ikke å holde erfaringen ute, men teologiens oppgave i forhold til erfaring er å fortolke erfaring og åpne for ny erfaring. Teologi har ingen mening hvis ikke den knyttes til erfaring. Så sterkt vil jeg si det. Teologi har ingen mening hvis ikke den knyttes til erfaring på enten den ene eller den andre måten. Slik. Enten fortolke erfaring eller åpne for ny erfaring. Teologiens mening ligger i dens bruk i forhold til dette. Og det er det som er oppgaven i enhver religiøs tradisjon, det er å knytte sammen de erfaringene som folk bærer med seg, enten de har bodd i Norge hele livet, eller de kommer her som innvandrere, eller hva de gjør, og fortolke det slik at mennesker blir hjulpet til et liv der det kan åpne seg noe godt, og der de kan forstå og få bekreftet hva det er som teller, hva som er viktig, og hva som ikke er det. For det er jo en av de tingene som erfaringer gjør med oss. De som virkelig forandrer oss. Det er at de lar oss få et tydeligere syn for hva det er som teller, og hva som kanskje ikke skal telle så mye. Så å dele erfaring
det er å gå på oppdagelsesferd i mer enn sitt eget. Det er ikke bare å være nysgjerrig på den andre for nysgjerrighetens skyld, men det er å være åpen for at møte med den andre og den andres erfaring gjør virkeligheten din rikere, større, mer fargerik. Min egen erfaring med å bli begavet på den måten som jeg ble da jeg ble 50, har jo ikke vært noen sånn der dans på roser. Den har gitt meg mer å gjøre. Den har vist meg hvor mye skjult lidelse det er mellom mennesker. Men jeg tenker at ikke minst hvis vi deler erfaringene av det som vi kan hjelpe hverandre å gjøre, det som vi kan hjelpe hverandre å bære, og være åpen for at det kan vi også gjøre på tvers av ulike tradisjoner, da er vi i stand til å bygge fellesskap og samfunn også på tvers av religiøse skillinger. Takk.